Halla igjen, ja. Ja, i dag har vi plassert oss utenfor Synneshaugen skole. Ikke fordi det skal handle om Universitetet i Bergen, men fordi det skal handle om skole. Og dagens episode hadde jeg tenkt jeg skulle kalle for pugging eller pryl. Og grunnen til det er at denne historien vår skal handle om hvordan det var å være skoleelev i riktig gamle dager. Og de, hva skal du si, læremetodene som lærerne hadde på skolene i Bergen i gamle dager. Visste du nemlig at før i gamle dager så kunne elever som ble tatt for skulking bli pisket? Fysisk avstraffelse var vanlig dersom man i gamle dager brøt samfunnets normer og regler. Norske lov av 1687 gir oss et lite innblikk i forholdene. Her heter det at husbonden burde refse sine barn eller tjenere med kjepp eller vond, altså grein eller ris, men ikke med våpen. Familiefaren skulle imidlertid selv straffes dersom han skadet ungene sine eller tjenerne med kniv eller ødela deres helse. Ja, også barna i de øverste samfunnslagene skulle straffes. Likevel var ikke straffen lik for alle. Vanlige folk kunne for eksempel ikke legge hånden på en kongelig. Derfor hadde da også Jakob den første av England, når han var guttunge, en egen whipping boy, eller piskegutt. Det betød at når den fremtidige kongen gjorde jævelskap, så var det en annen som fikk julingen for han. Ja, også skolebarn som forbrøt seg mot samfunnets regler, fikk bokstavelig tatt svi for sine små og store synder. Oppdragelse i gamle dager betød nemlig fysisk straff. Dette begrunnet man rett og slett med Bibelen og ideen om at den man elsker, tukter man. Ludvig Holberg, som var elev ved Bergen katedralskole, eller latinskole som det også ble kalt, forteller fra oppholdet her at ris var det vanligste opplæringsmiddelet. Det har vi snakket litt om før. Et ris bestod som oftest av en bunt med lange, seige bjørkeskudd som elevene gjerne selv måtte ut og hente når de skulle avstraffes. Holberg omtaler også ferlen som et vanlig middel for å få bokstavelig talt slå kunnskap inn i elevenes hoder. En ferle, det var en klubbe eller et slåbrett med jernbeslag eller jernskiver i kanten med metallstifter. 4 slag i håndflaten eller slag på ryggen med denne var visst nok vanlig straff for ulydige elever. Og ferlen må ha vært mye brukt. Vi finner den nemlig omtalt en rekke steder. Ja, spanskrøret var et annet oppdragelsesredskap i skolen. Dette var laget av lange, tynne stengler fra forskjellige palmer, og ble brukt både som pekestokk og som straffeinstrument. Forfatteren og læreren Lawrence Didriksen forteller fra sin barne- og ungdomstid i Bergen i 1830- og 40-årene, at enkelte lærere til og med forskutterte straffen. De prylte da de ungene med spanskrør som de ikke likte, i forkant av mulige ulydigheter. Ja, å stå skolerett har kanskje mange hørt om, men de færreste av oss vet egentlig hva dette egentlig var. Det var en skolestraff, og ble brukt spesielt mot den som hadde forbrutt seg mot det religiøse. Eleven ble stilt opp foran skolens lærere og elever, som sammen slo syndere med et visst antall slag med ris. Alt dette er forbrytelsens straff, altså en slags spissrottgang. Ja, straffemetodene var altså mange oppfinnsomme, og de ble ofte brukt for å hjelpe på elevenes hukommelse, om det så gjaldt latinske gloser eller allmenne klasseromsregler. Den bergenske Adresseavisen forteller også om harde straffer mot ulydige elever i 1770-årene. I 1773 skriver avisen for eksempel at øverste myndighet, stiftamtmann Levtsau, hadde forlangt at gutter som tigger på gaten, i stedet for å gå på skolen, skal bringes inn til manufakturhuset til pisking. Foreldrene, som da ikke har klart å passe på at de ikke tigger, skal da stå en time i gapestokk. Ja, folk flest så avstraffes som uunnværlig i barneoppdragelsen. Holberg for eksempel forteller fra sin barndom i Bergen at hver skolemester var en suveren konge, og at elevene levde under strengt regime, slik deres stripete rygger, deres buler i pannen og deres hovne kinner viste. Og de forteller jo liksom at det var bra for ungene å få juling, fordi at
at det var det de lærte av. Og foreldrene de dømte jo læreren ut ifra hvor mye pryl ungene hadde fått. For jo mer pryl, jo mer lærte de på skolen. Så de ble jo oppmuntret da, selvfølgelig til å banke ungene. For det var det som viste at de faktisk hadde effektiv skoleundervisning. Mye rart. Ja, det fantes også verre straffer enn juling for gamle dager skolebarn. Dette bildet viser såkalte vannartede barn som faktisk ble plassert på straffarbeid på redningsanstalten for forsømte og vannartede børn på Ulfsnesøy. Det ikke lenge siden. Ja, lærernes voldsomheter ble etter hvert litt for mye for et sivilisert samfunn. I hvert fall kom det i 1889 en lov som skulle regulere fysisk straff. Derfor skulle slag nå også skrives ned i egne straffeprotokoller. Og disse straffeprotokollene forteller oss mye om skolestraffen i gamle dager. En protokoll fra Oslo byarkiv forteller for eksempel at 1 av 12 år fikk 3 slag med riset for å ha sittet og trampet med beina i sangrommet. Og at Rolf 13 år fikk 3 slag med riset for å ha ledd under lærerens tale til klassen om ro og orden. Ja, fattige elever kunne også bli straffet for å ha møtt opp på skole uten sko. Ja, en protokoll fra Bergen som ble ført på Nykormon skole forteller oss at elevene fikk smake riset for alt fra skulking og neglisjering av leksearbeidet til tyverier og trusler. Ja, i 1936 så ble det endelig forbudt for lærerne å avstraffe elevene fysisk. Men ja, som mange av våre eldre seere vet, fortsatte jo enkelte lærere med fysiske avstraffelser til langt opp i våre dager. Ja, vi kan si hva vi vil, men på noen områder går nå heldigvis verden fremover.